Hei, det er Kenneth fra Garden Living. I dag skal vi så litt blå valmuesøster, eller Mechanopsis, som er jo en flott staude med himmelblå blomster, store flotte blomster, som er utrolig flott å ha i hagen. De krever litt annen behandling, kanskje, enn mange andre stauder. Da skal jeg forklare litt om det utover i videoen. Jeg har fylt et såbrett her sånn med såjord. Og vi bruker jo såjord på grunn av at da blir ikke de røttene, de fine små røttene til spirene svidd, som de kan bli av vanlig blomsterjord som inneholder gjødsel. Jeg har valgt et såbrett som er litt stort, eller stort, men dypt nok, sånn at de kan stå oppi her en god stund før de blir prikla om i egne potter. Så det viser at de kan få lov til å bli litt store før vi gjør noe med dem. Men jeg har jo veldig små spirer i begynnelsen, og det tar litt tid før de liksom blir store nok til å håndteres. Det krever jo litt sånn, de kan sås på flere måter. Du kan gjøre som jeg gjør nå. Jeg skal så de nå, og så sette de ned i kjelleren der det er ca. 15 grader. Mechanopsis kommer jo fra Himalaya og områder som er kjølige og er fuktige. Gjerne bada i tåke flere ganger om dagen. Så de liker å ha det svalt og fuktig. Og jeg sår de jo inne nå, for at vi synes det er lettere på den måten. Hvis vi sår de senere på våren og setter de ut, så er rett og slett det blir for varmt, og sola er for sterk for de. Så ofte da så kan de ende opp med å dø. Så vi sår de nå, slik at når våren kommer, så er de små, allerede små planter, og da tåler de litt mer. Du kan også så Mechanopsis på samme måte og sette de ut og la de spire ute når det blir varmt nok i været. De tar ikke skade av kulde eller noe sånt, de bare spirer når temperaturen er høy nok. Men vi synes ofte at når det kommer i mai og juni at temperaturen blir så høy at ofte så blir de brune og dør, rett og slett. Så starte litt inne først, sånn at de får en liten forsprang på livet, rett og slett. Når vi skal så de da, så er det egentlig bare å strø de jevnt utover. Dette er jo egenhøstet frø, du kan kjøpe frø, vi har det i nettbutikken. Det spirer veldig bra, så det er bare om å gjøre å få de jevnt strødd utover. Det er så vanskelig egentlig, for de er ikke så små disse frøene her, sånn at man kan se dem ganske godt. Jeg kan vise dere frøene også. Sånn ser det ut. Da strør jeg bare litt sånn jevnt. Man kan gjerne gå over flere ganger også, sånn at man passer på at da får man det litt jevnere. Jeg skal ha ganske mange. Det er jo ofte ikke vits å så flere planter enn det du trenger. Men jeg føler liksom at blå valmuesøster er så fine at de kan jeg bare ikke få for mange. Så du vet, får jeg 1000 planter, ja, så vil jeg gjerne ha det. Det er sånn det er med de her. Det er viktig ikke så for tett da, for det skal jo også ha litt plass til å vokse videre. Det har liksom aldri slutt denne posen her heller. Sånn, begynner å nærme seg noe nå. Ganske mange, jeg tror ikke jeg kan så mer, for at da blir det rett og slett for tett oppi frøbrettet mitt, sånn at de rett og slett ikke får plass. Blir det for tett også, så kan det jo komme mugg og sånn, for det blir ikke nok luft gjennom de, så ikke så for tett, det er lurt. Når vi er ferdig med oss også, så tar jeg og strø på litt vermiculite, som er en vulkansk mineral, som dere ser, som blir varmet opp, som gjør at den popper litt, som popcorn, blir veldig lett og luftig. Kjempefint til frøplanter, fordi i luft rundt rotstilken på planta. Da strør jeg bare på det. De vil også hjelpe på å holde jorda fuktig og frøene fuktig, slik at de kan spire. Hvis det blir litt tørt i overflata, så vil ikke frøene spire. Så vermiculite er et super produkt. Sånn.
Så må du alltid huske på å merke de selvfølgelig, for at da vet du hva du har sådd. Og disse vil jo ikke blomstre i år. De vil bli fine rosetter i år, og så vil de blomstre mest sannsynlig neste år, hvis du får godt stell. Så jeg merker de sånn, setter lappen ned der, så jeg har den. Så vil jeg sette de i et såbrett. Sånn, slik at de kan trekke vann underfra og opp. Jeg bare fyller dette med vann. La det trekke underfra, helt til jeg ser det er fuktig på overflaten. Da er jorda våt, og jeg kan sette de ned i kjelleren. På rundt 15 grader, som sagt. Så vil det spire der etter noen uker. Og det er som vi så med kanopsis.